Jonas Løken, i dag så fikk du din første kamp i Gateliga. Ja, stemmer det. Det var moro å endelig få prøve meg. Så tok seg opp litt rustent i starten og litt nerver, men det kom seg, så det gikk bra det. Fikk du lyst til å prøve mer, eller mer smak? Ja, selvfølgelig. Jeg har alltid lyst til å være med videre, så, men dette var, det var moro å endelig få prøve. Og kampen i dag gikk jo relativt greit for seg også. Det så ut som du klarte deg ordentlig bra på det. Ja, det er hyggelig å høre det. Jeg fikk bra tilbakemeldinger også, det var moro det. Skal du ikke se bort ifra at det blir flere kamper på deg i nær fremtid? Nei, vi får håpe på det, men vi tar en kamp på gangen. Og nå er det jo en liten pause før jul, og litt fritid, i dag er det julebord. Hvordan tror du det blir? Nei, det blir moro det. Nå er jeg yngst, da, så jeg tror jeg kommer til å få kjørt meg ganske bra. Men det kommer til å bli moro det. Samle alle gutta. Alle som har sett iskrigere, de vet jo hva yngste man må gå gjennom, så det er bare å krysse fingrene for deg i dag. Ja, må gjøre det. Kommer til å få kjørt meg. God jul, da. Takk skal du ha.